og er pillrottent I Bærum kommune. Leo Vangen har forskanset seg I foreldrenes hus på Gåsøya. En polsk arbeider på Fornebu misfornøyd med boforholdene. Utbygger Terje Klavenes føler seg truet og hyrer to torpedoer. Den ene har verket etter å drepe noen helt siden kameratene på ryggen risset same inn I panna hans med passer. En trygdemisbruker kroker et lik utenfor Fornebolandet. Terje Klavenes har mistet kontrollen. Å styre en diger utbygging som den på Fornebu var litt av en utfordring, I og med at den var helt avhengig av uhemmet forurensing, omfattende bestikkelser, rundluring av boligkjøpere og naturvernere, og hensynsløs behandling av østeuropeisk arbeidskraft. Vanlige folk skjønte ikke det. De hadde ingen formening om hvor mye hardt arbeid som lå bak. Noe sykt I Bærum kommune. Den norske pasienten av Lars Lenn I en bokhandel nær deg fra 1. september. Vi alle pasienter.